Statsminister Jens Stoltenberg har ennå ikke kommentert de kvinnefiendtlige uttalelsene, men reporter Sturlevik Pedersen, du befinner deg utenfor statsministerboligen akkurat nå. Det stemmer, og jeg har faktisk blitt lovet en kommentar fra Stoltenberg når han nå dukker opp ved statsministerboligen hvert øyeblikk. Ja, en kommentar fra Stoltenberg, det har du lovet også tidligere, Sturle. Ja, men denne gangen har han lovet dyrt og hellig. Så bare vent og se, Markus. Snart dukker han opp på 5080 Nyhetskanalen hvert øyeblikk. Greit, da sier vi takk til deg foreløpig. Jeg kommer tilbake til deg hvis du får et ord. Ja, men det får jeg. Men bare, vi setter ikke over til han før vi har han i bildet. Nå har vi faktisk Jens Stoltenberg her. Skal vi se. Jens! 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 Ja, det kan se ut som... Jens! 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 Ja, da... Jens! Jens! Jeg tror vi sier takk til deg. Jeg tror faktisk ikke at han hører meg. Nei. Jens! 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 Ja, det er bra, Ståle. Jens! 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 Ja, da sier vi takk. Da sier vi takk til deg, reporter Sturlevik Pedersen. Jens! Jens!